Oljeprisene har steget kraftig samtidig som... ...på norsk sokkel kan daglig... ...målinger viser Norges oljereserver vi tar slutt i løpet av året. Da vil Norge ha et enormt problem. Og der var det altså slutt. Den aller siste dråpen med olje. Er de klar over hvilke konsekvenser dette kan få, sør? Hvilke konsekvenser da? Den forverrer seg stadig, og selv om folk prøver alt de kan å motvirke virkninga med det de har tilgjengelig av smøremidler, hjelper det lite. Hvordan går det med det her med trillebåret? Greit. Du smører og smører for du skal flytte jord? Ja. Hvordan ligger vi an med rapporten om olivenolje, Svensen? Ingenting enda, sør, men statskasseproblematikken, den er snart tom. Rapsolje. Kanskje det kan løse knirkingen, eller hva? Knirkinga er nå så markant at folk sliter veldig med å kommunisere i lag. Ja. Nå må du prøve å ordne den persienen, det knirker overalt. Vi må bli kvitt knirkinga. Kan du sitte i ro? Det må da være mulig for en debattleder å sitte i ro. Sigurd, du må gjenta spørsmålet, for jeg hører ikke hva du sier. Du må gjenta spørsmålet, jeg hører ingenting. Det knirker seg an. Skolen har måttet legge ned, sykehusene kan ikke operere. Altså, vi er nødt til å få statsministeren til å forstå at denne knirkingen slett ikke er det viktigste. Herregud, men... skru på TV-en, skru på TV-en! Olje er veldig enkelt fortalt fossiler som er presset gjennom flere millioner år. Og ved å samle inn disse fossilene og tråkke på dem, ganske likt en vintråkkeprosess, kan man da produsere olje veldig raskt. Herregud, vi har løst det! Vi har løst det! Sør, vi har ikke sykehus, sør. Tror du dette kan være bærekraftig, Svensen? Ikke i min villeste fantasi, sør. Sånn skal det låte, sør! Rett på besikken, sør. Jeg står her utenfor et nyetablert fossiltråkeri som har fått selv av selskap i dag av selveste statsminister. Og av statsminister, hva er dine forventninger i dag? Du, det er at den sykkelen der skal gå helt lydløs, knirkefritt. Starten dere på et knirkefritt samfunn. Sør, vi har et kjempeproblem. Det er ikke barnehageplasser enn telenett. Vi må adressere andre ting enn knirking. Svensen, nå er det veldig mye Svensen her, og så er det veldig mye knirking der. Og her faktisk går statsministeren over at den første ferskpressa nytråkka oljeplaska som man skal smøre sykkelen med. Kom igjen, Svensen. Skal vi se om det blir lyd her, skal vi se. Er dere klare? Hør dere? Ikke lyd! Det er ikke en lyd! Og sykkel, og her sykler med våre Norges mest populære statsminister gjennom tiden, tror jeg vi må passe her nå. Skulle du kanskje tro at det ville være litt flere sånne, vet ikke, reportasjer, nyhetssaker om at jeg har reddet verden, og at alt er knirkefritt, og... Man skulle kanskje ikke tro det, sør. TV-nettet er borte, det. Alt analoge og det digitale bakkenettet er borte. Altså, vi har ikke skoler, vi har ikke sykehus, statskassa er tom, sør. Vi har ingenting. Norge er ruiner. Vi har ingenting. Ingenting, knirker. Knirkefritt.